Hei, det er Migemar her. Velkommen tilbake til Mad Max. Jeg har en bil. Ja. Hvor fikk jeg dette karosseriet fra? Spør du kanskje. Eller så spør du ikke. Uansett så skal jeg si hvor jeg fikk det fra. I går så prøvde jeg å lage en episode til av det greiene her. Et eller annet skjedde sånn at det jeg gjorde i spillet ble ikke tatt opp, så det endte jo bare med at det var trynet mitt som satt og preka i et kvarters tid. Etter å ha vurdert saken nøye, så bestemte jeg meg for ikke å legge ut det. Men uansett, her har vi slik bilen min ser ut nå. Min, hva heter den? Magnum Opus heter den. Og den har jo blitt ganske stilig da. Mr. Chumbucket her, han viste meg til et sted som ble kalt The Graveyard. Vi kjørte dit. Jeg ruslet litt gjennom noen tunneller og greier for å komme opp der hvor det hang 4, 5, 6 forskjellige karosserier som jeg skulle velge mellom. Og så ble jeg angrepet av en haug med folk med røde lysende øyne, og jeg måtte bli litt voldelig. Det er historien bak hvordan denne bilen så slik ut. Jeg synes den er ganske tøff. Men tøffere skal den bli, og det er det vi skal finne ut i dag, hva som blir neste del av det her. Så da skal vi spørre han Chumbucket om, hei, hva skal vi gjøre nå? En harpun, ja. Det kan vi like. Ok, så jeg skal bare gå rundt og samle... Jeg skal bare gå rundt og samle skrapmetall for Chumbucket nå, altså. Er det det jeg har blitt degradert til? Jeg skal bare gå rundt og samle skrap. Ja, det er tydeligvis for en god sak, da. Så hvis jeg skal plukke opp litt metall her og der, så er det greit. Just junk and parts. Ah, yeah, but the jag tip, it's not here. It's not here at all. Yeah, it's in my bunk. For, it's just there for, safekeeping. I see. Ok. Da løper vi bortover her. Til Chumbuckets bank, altså senga hans eller noe sånt. Sover han med en harpun i senga? Hvorfor ikke? Den er der, ja. Ok. Da tar vi den. Den tror jeg kommer til å passe fint på bilen min. Absolutt. Ja, jeg tror det er det som er meningen. Fordi nå skal jeg få en krigsmaskin. Det er jo det som er poenget. Bilen der skal bli ustoppelig. Og jeg skal bruke den i kamp og greier. Nå ja, se her kan jeg... Her kan jeg fikse min Magnum Opus. Harpun, kategor, bla bla bla. Ok, jeg finner ut av det greiene uansett. Ja, jeg har lyst til å sette på den. Ja, jeg kan også... ramming grill. Da har jeg fått en sånn ting foran her. Og jeg har fått en harpun etter den. Ja, det er vel... Er det dem som stikker ut der, tror du? Er det det, tror du? Jeg lurer litt på det, altså. Kan være at det er det. Kan være at det ikke er det. Kan være at jeg ser helt feil, men jeg... Så da skal vi... Ok, ikke noe problem. Ikke noe problem. Hey. Ja, det var ikke verre. Jeg bare kjører rundt og krasjer i... Tre... Hei, hopp. Der oppe er det en til. Så jeg skal nå bare kjøre rundt og ødelegge disse pyntegjenstandene som disse folka har satt opp. Fordi jeg liker ikke pyntegjenstander. Max er en motstander av pyntegjenstander, og skal ha seg frabedt at sånne ting blir satt opp på mitt område. Hvor er den siste nå? Den er der borte. Jeg ser det. Jeg ser det, jeg skal komme for å ta det. Ja. Skal vi se.
Og jeg nå styrer han der chainbucket nå. Haha! Så... gøy da. Så jeg har fått... jeg har fått en GPS. Se hvor vi havner den. Her. Åh, er ikke det her? Var det ikke her vi var, det? Var det helt Lucky Luke? Point? Der nede er den der... ja. Da skal jeg skal bare spionere litt. Stealth, vet du. Altså... stealth og rekognosering. Ja, der har vi... oi! Jeg trodde det var en sånn... en sånn stolpe-ting som jeg har drevet og ødelagt nå, men det var en person, det der. Med... hva den har? Tromme. Og flammer. Ja. Han må dø. Hva er det? Camp er lette defensiver. Jeg skal deal med dem før jeg entrer. Ja, det skal jeg love deg. Denne Magnum Opusen her er sikkert kjempefin å knuse der ute, tror jeg, men det går greit. Men jeg fant ut at hvis jeg stopper, så kan han kjakan der, altså han Chumbucket, kan... what? Ja, det stemmer det. Never mind, jeg skulle si noe, men jeg kan ikke si noe nå. Er du klar, Chumbucket? La oss... sånn, og så drar vi deg ned. Sånn skal det gjøres, vet du. Ok. Den tar vi. Se nå, på følge med nå. Dette blir kjempemoro. Sånn, og så drar vi. Og da skal jeg selvfølgelig... skal jeg bare smashe porten? Ja, det er klart jeg skal. Oi! Ser det som vi må gå herfra, Chainbucket. Ikke noe annet å gjøre. Hvis du... ja, ikke sant. Har dere pistoler, eller? Eller sånn? Jeg øvde meg på det her. Å, helvete, det er jo mange. Ja, jeg hadde øvd meg på det. Jeg har lært meg at jeg skal blokke. Blokke det, eller hadde jeg ikke lært meg der? Altså, jeg døde. Altså, når jeg blir gjengvoldtatt av 70 sånne små jævler, så er ikke det så veldig rart da. Men det er ingen som tenker på meg. Det er ingen som tenker på meg oppi alt det greiene her. Nei. Ja, ja. Nei, vi prøver igjen. Dette skal gå. Jeg gir meg ikke på det greiene her, skjønner. Kan jeg lokke? Ja da. Ja. Du, bare heng det her så lenge du, så skal jeg ta med deg etterpå. Sånn, ja. Så hvis du kommer litt nærmere nå, sånn ja, så kan jeg ta deg. Nå har jeg deg, vet du. Kom her. Nå har jeg deg. Ha det. Sånn, og så kommer det flere. Litt pysete taktikk, kanskje, men det funker jo. Kom her, ja. Kom her, ja. Kom her, ja. Kom. Au! Feige lille råtte. Så må du bare følge med på... der, ja. Ja, men jeg kan ikke blokke når alle driver og slår meg samtidig, da. Jo, det kan jeg. Haha! Ja, men... og så er det deg. Sånn, ja. Hva har du å si nå, da? Hæ? Hvorfor ikke? Du, da, altså, hallo. Du, ja, få høre. Ja. Åh. Åh, nei, ok. Ja, men vet du hva?
Da... Ok, bare jeg skal... Vent her, jeg skal slippe deg ned. Du virker koselig, kanskje du kan hjelpe meg. Er du klar? Du kommer ned nå. Jeg bare tuller. Og nå er det bare meg. Hva er det her for noe? History relic. Det høres. Ok. Hva skal jeg med den? Er det mer å samle her? Pumpe. Ok. Ja, men det er ikke noe problem. Sånn, ja. Her er det flere. Han har kniv. Da kan jeg ta den når jeg har denkt den opp. Kom igjen da. Au. Det stemmer, jeg måtte rulle vekk fra det. Ja. Nå du. Jeg vil ha kniven din, Nese. Kan jeg ikke bare ta den da? Ta den da! Jøsse navn. Au! Slutt med det tullet der. Ok, hva kan jeg gjøre med deg? Sånn, der fikk jeg kniven, skjønner du. Loot? Kan jeg lute folk her også? Så kult. Jeg får bare klatre opp hit da. Åh, jeg kan klatre der. Skrotus insignia. Det vil vi ikke ha noe her, fordi han får ikke lov til å ha noen som helst innflytelse på det stedet her. Ok. Skjønner du? Vann. Vann må jeg ha. Ikke bry dere om meg, jeg bare kommer og stjeler vannet deres og sånn, ja. Og vann er jo noe jeg trenger akkurat nå, fordi jeg begynner å få veldig lite helse, så... Vi drikker litt vann, vi. Hallo? Nei. Hva er det for noe? Ammo. En. Takk skal du ha. Det... Ja, ja. Det er en mer enn ingenting, det. Så planen min nå... det er at jeg må gå og finne noe. Altså, det var en pumpe som jeg skulle finne. Var det ikke det? Er det bare jeg som tuller nå? Eller er det bare sånn at... Au! Nei, det var ikke noe au. Det gikk faktisk veldig fint, det. Så oljepumpe er det jeg skal lete etter nå. What do you want? Time is built to this, Wanderer. Your path, however crooked, has led you straight to here. Our work, yours and mine, must soon commence. Come find me when your spirit is ready. Og da får jeg sitte i ryggsekken din, sant? Sant? Hei. Jeg får sitte i ryggsekken din da, gjør jeg ikke det? Ja, forsvant da. Ja, ja. Jeg får gå opp og så ødelegge ting, jeg da. Jeg er flink til å ødelegge ting. Veldig flink. Den skal... Hei! Fury Mode. Det liker vi. Ja, ikke sant? Ny greie. Kom igjen, du. Vi kommer for deg. Legionen vil splitte deg åpne. Det er viktig å følge med på det der, ja. Det gikk ikke så bra. Nå er jeg i Fury Mode, er det ikke det? Heisan. Dette likte jeg litt mye. Ta den, du. Var det alle? Wow. Ok, det var moro. Det var faktisk veldig moro. Det var kjempegreier. Først skal jeg ødelegge den her. Skrotus insignia. Dø med deg. Du er ikke levende, så du kan ikke dø, men bare bli ødelagt med deg, mener jeg selvfølgelig. Explosion required. Ok, fuel can må jeg ha da. Hvor er det fuel can? Det må jo være et eller annet i nærheten her, må du ikke da? Der, for eksempel. Jeg får lov til å lage eksplosjon. Jeg har gjort det før, men jeg kan gjøre det igjen.
Se nå du, se nå du. Det her blir gøy. Jeg tror jeg skal komme meg litt lenger tilbake. Tilbake. Veldig bra. Veldig bra. Ok. Så det var det da. Ja, det må jeg. Yay! Sånn. Hei. Det er noe de skal gjøre før vi tør tilbake. Men vi har alt vi trenger. Why stall our work on the Magnum Opus? For you to understand. I see. You have your secret reasons. I'll follow you, because I think fate favors old chum. And you need both of us. Yes. Ok, så jeg skal møte mystiske fyren med ryggsekken. Det er bra, han er der oppe. Men det gjør jeg neste gang, tenker jeg. For nå har jeg ødelagt den campen her og gjort sånn at Skrotus ikke lenger er en trussel i dette området her. Og det er bra, for der borte, der holder vi til. Chumbucket og meg. Tydeligvis blitt bestiser, sånn helt uten videre. Hvor er bikkja med egentlig? Er den, den er sikkert der borte den. Ja, ja. Nei, men da drar vi og møter han der kjakan der neste gang. Så ja, takk for meg, takk for at du så på. Gjerne lik videoen hvis du liker den. Gjerne abonner hvis du vil se mer. Og ha det.